En god venn er den som letter byrdene for andre og trenger gjennom til det mest ensomme hjertet. Et ekte vennskap finnes der hvor taushet mellom to mennesker er behagelig. Vennskap i mine øyne, det vil da være at du kan ha en venn som du kan stole på, og som du kan prate med om alt og ingenting egentlig. Som stiller opp og er der for deg og ja. En god venn for meg er en du kan betro deg alt til og være åpen for. Og det er en fordel at den kan være en god lytter, og det skal også. Det er jo greit om det er også gjensidig for begge parter. Men en god venn trenger ikke nødvendigvis å være den du har kjent lengst. Men det er jo en fordel at du har kjent den såpass mange år at du vet litt om livshistorie. Det er absolutt en fordel å ha flere venner. For ja, det er jo fint å ha en stor omgangskrets og ha mange til å betro seg til. Og ja. Jo flere venner du har, jo flere forskjellige temaer kan du diskutere med de forskjellige vennene. Om det skulle skje noe, så vil du også ha flere personer å støtte deg til senere i livet. Og Runar er en av mine beste venner. Yeah!